Jo, hva sto jeg da? Eneste ungene i fest opp her hver dag. Ungene er ikke på hvor hen? På Prima. Bare Angviken, bare... Ja, bare og det hang jo alle de der. Ja. Du er ungene til det gjengen? Ja. Det er sant. Sykt. Merkelig arbeidsplass, vet du. Ja, det må være jævlig ønskelig. Hva tjener en Angviken timen i forhold til dere da? Nei, han får noe hver gang han blir sugt, altså, for det får noe en 20.000 da. Sukket da, det er ganske... For gærlig, det var ikke sånn. For gærlig, ja. Hver eneste gang. Ja. Men hva gjør han ellers da? Ingenting. Han blir bare sugt opp her, han. Så flytter papir? Ja. Nei, det har han sluttet med. Det var for dumt. Ja, det var for dumt arbeid, altså. Ja. Så må vi bare runke av sugt, han. Bare runke av sugt. Så er det årsaken med... Så er det årsaken med... Så er det årsaken med dobbelt sugt som din, hvertfall. Ja. Hva var det i året, tror du da? Nei, det er flere millioner, det. Flere jeg vil? Ja. Flere millioner, kjenner jeg. Runkas, du kan si det her, Sten. Ja. Ja, det er en dårlig arbeidsplass. Ja, det er et spesielt arbeidsplass, må du vet om. Men må du runke den, Erik? Må du runke den? Ja, jeg har jo vært flere ganger oppe her og runke den. Har du det? Ja, for en kjede, så jeg vet det, sant? Jeg har ikke en jobb her. Har du ingenting med det? Ja, jeg ser en løkspøte som hos der da runker jeg nå. Kan få litt fart på. Så kommer han og snakker om hvor fint vær jeg om dagen. Ja. Og så går han og jobber mange timer i uka da. Nei, jeg vet ikke. 5-6 timer? 2-3 timer. I uka? Ja. Og så har de. Så blir du sugt både hjemme og på jobben. Blir du sugt hjemme da? Ja. Og så kjører jeg en millionbil. Ja. Så kjører jeg noen flotte biler, da. Ikke hvert det er, ikke hvis ledere i norsk arbeidsliv skal holde på sånn, vet du, det går ikke. Nei, det er... Han er jo ikke driftet ut til arbeidere av sin interesse. Men han går jo bare ikke an. Nei. Det er jo sykt, Og så jobber jeg 2-3 timer i uka, og så sier han en årsjen på. Ja, men han tjener jo flere millioner, da, i måneden, da. I måneden? Ja. Ja, det er ikke sant. Og så suger jeg. Jeg tjener 20.000 i året. Ja. Og da må du runke den. Og da må jeg runken og knalken og skallen og ta den bakfra, forfra, unnafra, overfra og alt dette. Jeg får bare 20.000 i året for det. Ja, sin. Og han får utnyttet av folk, det. Han får betalt for det. Ja. Det er utnyttet av folk, det. Det er sykt. Jeg synes det er sykt. Ja.